Nå kjører vi musikkfest! Nå er det klart for årets yngste artist. 17 år gammel er hun, Dina Mathieuessen, og hun går under artistnavnet Dinaya. Dinaya er yngst, men samtidig kveldens mest erfarne når det gjelder å konkurrere på TV. Hun kan nemlig vise til gode plasseringer både i Idol, MGP Junior og Norske Talenter. Og talentet, det skal få utløp i låta Own Yourself, som hun har skrevet sammen med Christian Ingebrigtsen og David Thulin. Og kvelden i kveld, den representerer en drøm for Dinaya. Fordi det å stå på scenen i Melodi Grand Prix, det har hun hatt lyst til veldig lenge. I 2016 så var jeg med i MGP Junior med låta mi Sterk og Rå. Det var helt fantastisk! Og jeg husker at når jeg var med da, så tenkte jeg at neste step, det er voksen MGP. Jeg er 17 år gammel og går i 2. klasse på videregående. Min store drøm er jo å få kunne leve av musikken. Jeg husker i 2009, da jeg var 5 år gammel, at jeg så på nyhetene at Michael Jackson døde. En hel verden sørger over tapet av popkongen. Og de viste et sånt lite klipp av konserten hans. Og etter det så ble jeg helt obsesst med han, og klarte å lære meg alle dansene til musikkvideoen hans. Så jeg øvde hver eneste dag inne på rommet mitt foran speilet. Jeg vet ikke hva som skjedde, men plutselig så begynte jeg å elske å synge også. Altså, jeg sang veldig surt før, og det var ikke noe bra i det hele tatt. Så når jeg prøvde å synge litt, så ba alltid foreldrene mine å være stille. Fordi det var såpass dårlig. Altså, de sa jo alltid til meg at jeg skal bare holde på dans istedenfor å gå vekk fra sangen. Men etter hvert så ble det jo bedre. Det å vite at på en måte min sang var bra nok til å komme til MGP, det er jeg veldig stolt over. Dinaya, own yourself. Thank you.
Dinei var altså den første ut I kveld, og jeg tenker at vi bare vender nasen mot Asker, der familien sitter. Pappa Atle, hvordan var det å se henne på scenen? Ja, det var helt fantastisk. Veldig bra gjennomført. Ja, brødrene enige også I at dette her var en nydelig opptreden? Ja. Ja, men det godt, det godt. Ja, men det godt, godt å høre. Begynner du å bli vant, Atle, til å se datteren din være med på sånne ting som det her? Ja, altså, Dina har vært med en del ganger på TV tidligere, så vi det klart jeg spent, men det alltid like gøy hver gang. Det alltid like gøy hver gang, Dina. Gratulerer med overstått opptreden. Hvordan var det? Takk. Det var så utrolig gøy. Ah, jeg vil bare lyst til å gjøre mer. Mer. Ja. Ja, ja. Men du, Dina, det som gøy at vi har en liten overraskelse til deg. For du har fått en liten videohilsen fra din mormor I Etiopia. Skal vi ta en liten titt på den? Ja! Ja, la oss se på den. Var det litt hyggelig? Det var veldig hyggelig. Å, nå får jeg tårer. Men du, for meg som litt ustødig, hva var det hun sa til deg her? Nei, hun sa at jeg må bare ha det lykke til å kose meg. Og, ja, det utrolig hyggelig å høre. Ja, var ikke det litt koselig? Ja. Da har du fått lykkeønskninger på veien fra mormor. Familien I Asker ser ut til å være happy. Jeg regner med at du nå klar for å krysse fingrene for å gå videre her I kveld. Yes. Hvordan Voksen Grand Prix versus Melodi Grand Prix Junior da, når du kjenner etter noe etter å ha vært på scenen? Ja, det jo litt forskjell da. MGP, det liksom et hakk større, men det like gøy. Det like gøy. Ja. Lykke til I kveld, Dinei. Tusen takk. Takk til dere I Asker også.